dere ikke skulle spilt selv, hvordan ville en festivalhverdag sett ut for dere? En festivalhverdag hadde vel vært å ha tatt med seg en lommelerke og gått og sippet på den i løpet av hele festivalen, og så ventet til liksom sånn etterfest. Og så tatt den etterfesten sånn som den gikk, og så gått dagen etterpå og gjort det igjen. Du hadde en litt annen karriere før du begynte med musikken. Hvor lenge har du holdt på med låtskriving og musikk generelt? Jeg har skrevet i ganske mange år, egentlig. Begynte litt sånn i skjul. Jeg ville ikke vise det fram, fordi jeg visste ikke om det var helt ræva eller ikke. Så jeg har kanskje skrevet i sånn 8 år eller noe sånt. Og så begynte jeg å kjøre på ordentlig for sånn 4 år siden. Hva slags forventninger har du til konserten i morgen? Jeg er spent. Jeg gleder meg veldig mye. Så jeg er spent på om det kommer til å pøse ned med regn eller ikke. Det er veldig, ja, jeg vet ikke. Man vet jo aldri. Utrolig gøy å spille, og det var forbausende mange folk og så. Så absolutt et av de kuleste øyeblikkene i mitt liv i hvert fall. På siste låt så havner gitaren vår på gulvet for å spille gitar. Han blir litt revet med da. Så vi plutselig bare så at han lå der med gitaren så å si helt oppen halsen og spilte. Så det gleder vi oss til å se. Vi har sett bilder av det. Det er ikke tungt å skulle åpne og få i gang stemningen blant alle folka. Jeg vet ikke, vi har litt erfaring i sommeren. Vi åpnet på HV, og så, jeg vet ikke om vi åpnet kanskje ikke på Bukta, men vi åpnet den scenen på Bukta i regnvær og litt sånn. Så følte vi har fått oss en god innkjøring i sommer egentlig, med å ikke ha sånn der sol og masse folk. Det er litt mer sånn, men vi føler at altså, om det er 10 folk der eller 1000 folk, så er det fantastisk å spille. Så er det meldt regn, så er det bare å ringe Atlanter, og så altså, får du i gang stemningen. Ja, det er litt sånn. Hvem er Alfred Hall? Hvor navnet kommer fra, tenker du på? Det er... Alfred var en myteomspunnet karakter oppe på gården til hans, Thomas, der vi begynte å lage musikk. Så han var en gårdskutt, visst nok, som kom inn i... Det er sånne store haller på... Eller saler, da. På gården hans. Så det sies at han kom inn der og spilte gitar. Derav navnet Alfred Hall Hall. I read somewhere that you actually were afraid of festivals. Why is that? Afraid? Yeah. No, never. No. Not since the first festival I ever went to, where I was afraid, just because I'd never seen so many people before, I guess. But I've never been afraid of festivals. Dere begynner å tiltrekke dere en del celebriteter på konserten deres, som Krumpen og James Hetfield. Er det fett, eller er det... bryr dere ikke? Det er jo bare fett, det. Ja, det er bare kult. Absolutt. Det er jo helt absurd, egentlig. Det var... Nå har jo James Hetfield kommet på 2 konserter. Og det er jo en sånn der... Det er jo en dyste ting. Det er jo en sånn ting som du aldri... I hvert fall, jeg er jo en veldig stor Metallica-fan da. Rart og kult. Og veldig hyggelig at han er en kul type. Har du snakket med Kronprinsen? Ja, han er jo dødskul. Ja, ja. Kjempekar. Helt strålende. Gleder meg til... Jeg gleder meg jo ikke, men det blir stas når han blir konge. Jeg liker den kongen vi har nå også. Det er fantastisk å spille her, altså. Det må man jo si. Alt liksom er på stell, og det er bra ivaretatt i forhold til oss artister, og det er alltid driper line-up, så det er på en måte så fint sted å spille det. Hva er det publikum som så dere for, på øya for 2 år siden kan forvente å se i kveld? Kanskje litt teitere band. Vi har jo litt ekstra stasj å by på denne gangen. Ja. Det er litt ekstra krydder ut og går. Ekstremt kult å få spille på øya. Jeg er jo fra Oslo, så jeg har fått med meg øya i mange år. Ja, jeg føler meg veldig heldig for å kunne spille. Men det er liksom noe spesielt med å stå på en norsk festival, ha så å si et norsk publikum samt internasjonalt da. Og være liksom i byen man bor i og spille for så mange mennesker, så det var absolutt helt, helt utrolig. It's amazing. I love being in this part of the world, this time of year, you know. Just because it's winter at the moment in Australia. Nå skal du spille på den største scenen på festivalen. Er det skummelt eller kult? Jeg tror det er en blanding. Det er litt skremmende, men det er også jævlig kult da. Det er noe av det kuleste du kan gjøre. Mest skummelt først, og så kult når jeg er ferdig, tenker jeg. Du har den der. Ja. Hei! Med kveld, takk. Hallo, vi er Dråpen. We are Tame Impala. Vi er Atlanter. And you can check out our songs on WIMP. No.